Hjertelig velkommen tilbake til en ny video på kanalen dere. Jeg har ikke laget noen særlige videoer nå i november. Jeg vet ikke helt, er det 6. november når den videoen her kommer ut, tro? Jeg har ikke lagt ut den eneste igjen i november. Og det er litt fordi jeg har drevet og planlagt en form for julekalender, / vlogmas for dere. Så jeg har brukt en del av dagene til å lage julevideoer i stedet for. Sånn at jeg kan prøve å fylle hele desember med videoer, sånn at når dere står opp om morgenen eller når dere kommer hjem fra skolen, så har dere noe å se på. Hvis dere ønsker riktig nok. Det blir som sagt en vlogmas / vlogmas. Så noen ganger så kommer jeg til å vlogge dagene, sånn at du får basically a day in my life type. Og andre dager der det ikke skjer en skit, så har jeg andre videoer i stedet for. Fordi mitt liv er ikke så spennende nå. Jeg gjør veldig lite, og det jeg egentlig har gjort mest av siste tiden er å streame på Twitch, være med familie, eller dra på ferie og jobbe. Det er liksom det jeg har gjort. Da vet dere det, så det kommer i hvert fall en form for julekalender, og jeg håper å få klar 24 luker til dere, eller få vlogget 24 luker, for det klarte jeg ikke i fjor, men det klarte jeg de to årene før. I fjor så var det mye greier, i år så er det enda mer greier, for å si det slik. Men dere, i dag så skal vi endelig smake på Mr. Beast sin sjokolade. Jeg har ønsket å smake på den så lenge, jeg har bare ikke giddet å bestille den, for jeg synes den er svindyr. Men jeg fant de til slutt på Cooper's Candy. Jeg bestilte alle fire, jeg tror det faktisk er flere, men det er de fire jeg er mest nysgjerrig på. Det koster 99 kroner per sjokolade, så det her koster 400 kroner. Så håper dere liker denne videoen, og abonnerer gjerne på kanalen også, slik at den blir spredt videre. Men anyway, du får kjøpt noen andre steder til 75 kroner, så jeg, men de har nesten ingen av sjokoladene på lager. Så det ender da med å koste mye mer om du skal bestille fra forskjellige sider på grunn av frakta. Så la oss starte. Jeg er sykt spent, jeg gleder meg så mye, og jeg gleder meg så mye til desember nå. Jeg håper dere gleder dere til desember også. Herregud, det er november allerede. Har dere forsovet handlet av julegave til noen nå? Har dere begynt på julegaver? Har dere allerede åpnet en julekalender for eksempel? Jeg har ikke gjort noen av delene forløpig. Jeg er litt tregt ute. Jeg har lyst til å starte med denne sjokoladen her. Det er Mr. Beast sin vanlige, originale sjokolade. Den ser ganske mørk ut, spør du meg. Og du kan scanne og vinne premier og sånt. Det gjelder sikkert ikke til Norge. Kun 4 ingredienser, 60 gram. Jeg håper ikke det her smaker kokesjokolade-type, liksom. Da blir jeg sykt skuffet. Det ser ut som en sånn mørk kokesjokolade. Det lukter faktisk julekalendersjokolade også. 99 kroner, altså. Sykt mørk sjokolade. Ikke verdt 99 kroner. Synes faktisk det smaker som kokesjokolade. Har du smakt noen av Mr. Beast-tidene, så må dere skrive hvilke dere synes er beste kommentarfeltet. Seriøst så synes jeg det smakte kokesjokolade. Den originale kommer aldri til å spise igjen. For en terningkast 2. På toppen av det hele så er jeg jo ikke glad i mørk sjokolade, og det har jeg sagt så mange ganger. Da kan vi hoppe videre til den her. Dette er da Crunch. Det står at det er melkesjokolade med puffet ris, da. Sånn riskakegreier sikkert. Det er melkesjokolade da, det er ikke... Det er mørksjokoladen. Cheers, står det på den. Apropos det, så Fortnite hadde kommet tilbake med de gamle mapsa. Så jeg har lastet ned den nå. Jeg har ikke spurt Fortnite siden jeg streamet det på YouTube Aktivt i 2018, tror jeg. Får jo en vibe til Crispo. Viber Crispo, ja. Ikke noe god i det hele tatt. Sånn mørk smak på den melksjokoladen her også. Vanlig melkesjokolade fra Nidar eller Freya, som er 25 ganger bedre enn det greiene her. Ternekast 2. Greit med det crispy greiene, men alt for sånn mørk i smaken. Jeg blir jo så bortskjemt av den norske sjokoladen. Jeg synes den er så mye bedre enn utenlandsk sjokolade. Jeg synes seriøst norsk sjokolade er så mye bedre i smak. Men det er sikkert fordi jeg bare vant til det bortskjemt. Da kan vi prøve den vanlige melksjokoladen da. Da har jeg en vibe på at den kommer til å smake som den crispo-sjokolade-lignende greia jeg spiste forrige crunchen. Og at den er like mørk. Da bare uten crisp. Ser sånn ut. Lukter sånn også. Smaker sånn også. Hva er det her for noe, liksom? Det minner meg litt om hypen rundt Prime-drikka. Alle bare, åh, Prime, sjukt! Sjukt morsomt her, så Prime, dritdyrt. Men er jo overhovedet ikke godt i det hele tatt. Det er ikke den sjokoladen her heller. Men Thor. Det er trist å si det, ass. Men det er jo bare hypen for det Mr. Beast har laget den. Da kan det jo hende at noen faktisk liker den type mørk sjokolade også, da. Eller en litt mørkere sjokolade. Jeg er jo dritglad i for eksempel kjempelig sjokolade, eller Smash-sjokoladen er den beste som finnes. Da har vi These Nuts, og det er den jeg er mest spent på. Melkesjokolade med peanøttsmør. Jeg har troa, og jeg håper og tror at dette er kjempegodt, sånn at jeg ikke føler at jeg har kastet bort 400 kroner på det greiene her. Men det har jeg gjort uansett.
Bitte lite grann peanøttsmør. Kameraet ladet seg ut selvfølgelig. Men den var bedre på grunn av peanøttsmøret. Men det er selvfølgelig kjempe mye smak av den vanlige sjokoladen til Mr. Beast da. Så den får en treer. Jeg kan spise den, men jeg kommer ikke til å kjøpe den igjen. Det var heller ikke sånn kjempegodt. Dessverre, det skuffet skikkelig, for jeg har liksom hatt så sykt store forventninger, for folk har vært sånn, «Ei, det er så bra, det er så godt! Smak på det, Mr. Beast-sjokolade!» Men nå fikk jeg faktisk testet det da, veldig glad for at jeg gjorde det. Skal vi ta det med på ferie neste gang jeg jobber, skal folk få lov til å smake på det der. Tusen hjertelig takk for at du så på videoen, så snakkes vi snart i en ny video om ikke alt for lenge. Hvis ikke, så gled dere til desember da. Ta gjerne like, og så kommer forslag til andre videoer, så snakkes vi snart. Ha det godt! Nå banket det noen på vinduet, jeg skal... Nei! Sam! Hørte du sa mamma? Hørte du det? Koselig at du var inne, men da håper jeg... Skål da! Skål da! Dere? Ja, jeg ser veldig ung ut, men jeg er 20 år. Ja, det er ung, da. Jeg ser ung ut, jeg er 20 år. DIKK! Får med øya lukka, sånn. Det blir litt... Spill! Jeg har gått bekken, mann. Æsj, det spruta av trynet. Nå banket det noen på vinduet, jeg skal... Nei! Sam! Hørte du sa mamma? Hørte du det? Koselig at du var inne, men da håper jeg... Skål da! Skål da! Dere? Ja, jeg ser veldig ung ut, men jeg er 20 år. Ja, det er ung, da. Jeg ser ung ut, jeg er 20 år. DIKK! Får med øya lukka, sånn. Det blir litt... Spill! Jeg har gått bekken, mann. Æsj, det spruta av trynet.